Jeg er så heldig nå at jeg står sammen med tre gutter som har kjørt en utrolig bra sesong i Powerdrift-serien. Vi kan begynne i en ende, så kan de fortelle litt om hvordan sesongen har gått. Og da begynner vi med Robin. Jo, jeg er veldig fornøyd egentlig. Det var litt dårlig start, men så gikk det veldig bra etter hvert. Og så litt skuffende slutt fra min del da. Men jeg er veldig fornøyd da. Det var en veldig god sjåfør som også over meg. Jeg har kjørt mange herrer som var bedre enn meg. Jeg fikk kanskje som jeg hadde håpet på starten, men det tok seg opp midt i sesongen, og de tre siste har vært tre på halvplasser, så jeg er kjempefornøyd. Ja, det er bra. Ringnes, han er en gammel ringrev. Det er en av de første jeg ble kjent med i sin tid. Hvordan synes du din sesong har vært? Jeg synes det var veldig bra. Han begynte veldig bra med to seire. Vi vant runde 1 og runde 2. I Bergen så gikk det ikke så bra. Og så gikk det litt bedre på Dokka. Så ja, nå vant jeg over Robin i dag da, som var min store seier egentlig da, med å vinne sammenlagt. Men Robin har vært en veldig god konkurrent i år. Jeg har vært veldig nervøs når jeg skal møte han, for det er liksom, ja, han har vært min store konkurrent i år da. Nå er det jo ikke noe hemmelighet nå lenger at Ringnes han har vunnet på Powerdrift-serien i år. Ja. Er du fornøyd? Veldig fornøyd. Jeg hadde et mål i år om å få en fallplass. Det klarte jeg. Neste mål var som å få en førsteplass på en runde. Det klarte jeg. Og neste mål da var å vinne serien, og det klarte jeg. Så jeg har klart målet mitt. Jeg vil gjerne gratulere deg. Du har faktisk fortjent den veldig bra. Du har kjørt utrolig tøft i år. Jeg synes det er stilig, men du kom på andreplassen. Ja. Sammenlagt? Ja. Ja. Men har det vært en kamp? Det har vært veldig hardt hele veien. Det var en periode som jeg liksom lå litt over, men det har jo alltid vist at det som er litt som jeg synes er kul i spillerundene i år, siste runde har liksom vært det som har vært avgjørende. Det er jo det mellom meg og deg. Og det var spennende, men jeg synes det er veldig kult. Det er jo andre året jeg kjører pro, så andreplass, det er jo helt sykt. Tredjeplass i år er jeg veldig fornøyd med. Nå har jeg jo alltid lyst å slå den der luringen her, Ringnes, og Alsaker har vel også aldri slått. I en battle. Det har vært våre krasjet og flytt og snurret og vært mye spektakel, men jeg må si meg fornøyd. Det har vært en bra Powerdrift-sesong, og nivået har vært veldig høyt nå. Nå er det 600 rester og semisliks og dogbox i samtlige biler ut på det nesten, så du må virkelig kline til for å gjøre det bra i Powerdrift, og det er moro å se at det går bare opp gjennom nå. Det gjør jeg.